Ricordo! Bolsjebotn, Nordmøre, Bolsjefjord, Farsa. Vi håper dere har hatt en flott kveld i dag med oss. I det vi faktisk ikke skal kjøre hjem til Namsos i natt. Vi har en fridag i morgen, så skal vi til Vardø. En liten kjapp tur til Vardø på fredag. Før vi går, så vil jeg at alle sammen finner hånd og holde i, uansett hvem det er. Så finner dere hånda på den som står nærmest dere. Alle som er samlet her nå, finner hånd og holde i. Og så skal vi sønge for hverandre, for en vellykket kveld, for en fin fortsettelse av kveld. Er dere klar nå?